Ja, jeg skal reise et litt annet perspektiv enn det som har vært adressert så langt. Ikke mindre dystert, snarere tvert imot. Men kanskje et perspektiv som kan være verdt å ha med seg også når man skal fastlegge rammebetingelsene for norsk landbruk og matproduksjon her og resten av verden. Dette viser temperaturen for 2016 midlet over året sammenlignet med referanseperioden 1951-1980. Det røde viser at det har blitt varmere, og det har blitt varmere, betydelig varmere store deler av jorda. Dette er bildet, og fra tid til annen så reises en diskusjon om utslipp av klimagasser faktisk fører til endringer i temperatur og forhold på jorden, klima. Det ble fastlagt av en svensk fysiker, kjemiker, på 1800-tallet. Så vi er ferdig snakket, altså det er ikke det vi snakker om nå. Mer klimagassutslipp gir høyere temperatur på jorda. Jeg altså ikke bruke tid på det. Men det som jo forskes på, og man ikke vet med sikkerhet ennå, er hvordan dette vil gi seg utslag på de globale værfenomenene. Hvordan går det med El Niño, opptrer den med større hyppighet? Ja, kanskje det. Hvordan påvirker den globale virvelen som sørger for å holde kald luft stabilt over polområdene om vinteren? Denne virvelen ser ut til å slå bukte på seg, som jeg ser nedst til venstre der. Hvordan går det med monsunen? Eksemplifisert med monsunvinden i Afrika her nede. Svekkes eller styrkes den? Den betyr mye for den nedbørsesongen som gir opphav for matproduksjon. Og øverst til høyre ser vi det som kanskje opptar mange av oss mest, det er hvordan de globale havstrømmene herunder Golfstrømmen påvirkes av klimaendringene. Dette er tema som det forskes på, og man vet ennå ikke med sikkerhet hvordan dette vil slå ut regionalt og lokalt. Men at det kommer til å se store endringer er det ingen tvil om. Og det vil også påvirke matproduksjonen, og i mange områder har verden også muligheter for å kunne leve i disse områdene. Denne figuren viser en beregning. En prognos, som man så vil, eller simulering, som fagfolket kaller det. Det vil altså vise under et relativt ekstremt utslippsscenario hvordan endringen i nedbør vil endre seg i verden. Vi er alle klare over, og det diskuteres ofte, at det blir varmere. Og når det blir varmere, så fordamper det jo også mer vann fra havene. Det fører til mer nedbør. Men det uheldige er at den nedbøren ikke nødvendigvis faller det der vi helst ønsker den. Og faktisk totalt sett mer nedbør som følger av høyere temperaturer, kan føre til, og det viser mange av disse prognosene, at spesielt utsatte og tørre områder faktisk vil få mindre nedbør enn de får i dag. Og denne figuren viser det at de grå eller de brune områdene, der sier prognosen at det vil bli mindre nedbør, mens de blå betyr mer nedbør. Og vi kan se det positive bildet, da, de som har anlegg for slikt, er jo at man får mer nedbør ute i Stillehavet, knyttet til hyppigere forekomst av El Niño. Men det er veldig lite matproduksjon der ute, så vi har lite nytte av den. Mens man på en annen side ser at noen av de store matproduserende områdene i verden vil få mindre nedbør. Og spesielt bekymringsfullt er kanskje området rundt Middelhavet, både i det sørlige Europa, innover i Midtøsten og ikke minst i Nord-Afrika. Altså dette sårbare området, som jeg skal komme tilbake til i litt mer detalj, er altså et område hvor man med den beste kunnskap man har i dag, prognostiserer faktisk at det skal bli verre å leve og produsere mat. Her er gjort et forsøk på å beregne hvem som har ansvaret og hvem som må bære byrdene. Og det er en veldig interessant figur. Den øverste viser hvem som har sluppet ut mest klimagasser, altså de som har bidratt mest til de klimaendringene som nå kommer til å møte oss som utfordringer og problemer. Og vi ser ikke overraskende, så er det den vestlige verden, altså land på den nordlige halvkule, pluss Australia og noen arabiske land, som har i hovedsak vært hovedbidragsyterne til de problemene vi står nå overfor. Det forbauser ingen, og vi ble heller ikke forbauset over at når man ser på samfunnet, altså klimautviklingen og samfunnets infrastruktur, organisering og bærekraft og dets muligheter
til å eller konsekvensene, muligheter for å kunne tilpasse seg disse klimaendringer. Det vil altså si spørsmålet om hvem som vil rammes hardest av klimaendringene som den nederste figuren viser, og rødt viser at røde områder vil rammes hardest, så det altså Afrika i all hovedsak pluss Sør-Amerika og noen andre områder i Asia som blir hardest rammet. Så her står vi altså over i en situasjon hvor de som har forårsaket problemene noen andre enn de som har bære konsekvensen av dem. Det ikke vanskelig å forestille seg at dette kan være en politisk utfordring og i vår del av verden skape en solidaritet som stikker så dypt at man villig til å gjøre iverksette tiltak som svir i vår egen hverdag for å hjelpe andre i andre deler av verden. Men som jeg skal komme tilbake til, kanskje på lang sikt blir det allikevel være smart. Man snakker om å redusere utslippet av klimagasser. Og vi fikk jo nettopp denne FNs rapporten, klimapanelets rapport, som viser hva som må gjøres for å holde midlere temperaturstigning på 1,5 eller kanskje 2 grader. Og det ganske dramatiske tiltak. Og hvis man ser på den figuren her, som ser på forbruket av fossile brensler og også noen fornybare, i perioden fra 1965 og opp til 2015, så måtte se på de kurvene der. Man snakker om fornybar energi, og liksom, det liksom en annen skala i forhold til hva man forbrenner av olje, gass og kull. Og vi ser at disse kurvene har en relativt entydig retning, bortsett fra at kullkurven kanskje tipper litt nedover. Og som jeg skal komme tilbake til, og som klimapanelet også har innsett, at hvis man virkelig skal greie og gjøre det som nødvendig for å holde klima- eller temperaturøkningen midlere over jord og land, over hele kloden, på hav og land, over hele kloden på 1,5-2 grader, så må det noen dramatiske kutt til. Noen av oss som har utdannelse i fysikk synes kanskje at det en uutnyttet ressurs her, men jeg vet kanskje at det vekker noen sterke følelser hos noen i denne forsamlingen, men allikevel sier det at det kanskje kan være grunnlag for å tenke igjennom på Gud på nytt. Ikke fordi at det nødvendigvis så attraktivt, men det vil i så fall være et valg at man velger dette i stedet for konsekvenser som kan være mye mer alvorlige. Og her har vi denne figuren da, fra den seneste klimarapporten fra FN, som viser hva vi må gjøre for å få greie 1,5 grad. Altså, dette her akkumulerer seg jo i atmosfæren i utslipp av CO2. Og hvis jeg ser her, så dette det årlige utslippene, og det går ganske dramatisk i været. Og hvis man skal nå målet, så må man ned hit på null rundt 2050. Altså, det ganske dramatisk, altså, og her diskuterte politikerne om alle sektorer må bidra. Jeg tror faktisk at det nødvendig. Og de fleste sektorer må bidra, så det svir globalt, hvis vi skal lykkes med dette. Hvilket vi sannsynligvis ikke vil gjøre. Det kommer til å gå mye verre enn 1,5-2 grader. Det ligger i kortene. Det kan alltid være optimist, og man vil jo alltid, er man politiker, så skal man jo gjenvelges, og da skal man jo ikke ha alt for langsiktige, dystre perspektiver man formidler til sine velgere. Så jeg skjønner mye av psykologien bak dette, men slik det er ekstremt. Og så, jeg har snakket litt om Afrika i stad, som bærer byrdene, og kommer til å bære byrdene av våre synder. Og så, hvis vi ser på FNs prognoser for utvikling av verdens befolkning, så har man i Europa, Amerika, Australia, Oceania, man har fått kontroll. Norske kvinner og kvinner i vår del av verden føder egentlig litt for lite barn i forhold til å opprettholde befolkningen. Norge vi nede på 1,6 per kvinne. Men det en verdensdel som skiller seg ut, Afrika. De i dag på cirka 1,2 milliarder mennesker, skal opp i vel 4 milliarder, skal sannsynligvis, kommer til å ha over 4 milliarder mennesker de neste århundreskiftet. Det en dramatisk befolkningsøkning i den fattigste delen av verden. Det å brødfø alle disse menneskene kommer til å bli en ekstrem utfordring. Og ikke nok med det, Afrika et politisk sett
veldig ustabilt område. Vi husker den arabiske våren, som altså gjaldt Nord-Afrika og enkelte land innover i Midtøsten. Det var opprør, det var krig, og noen av disse krigene de går fortsatt, og de ekstremt blodige. Det krig i Jemen, det krig i Syria, Libya har gått i oppløsning, Al-Qaida og IS i ferd med å etablere seg i dette området. Frankrike måtte slå ned et opprør i Mali i 2012. Det ligger litt lengst sør. Og det er altså og Egypt hadde et rimelig demokratisk valg. Vi har ikke noe tilbake igjen til militærdiktaturet. Og det syder og koker i denne landsdelen, eller i denne verdensdelen, en del av verdensdelen. Og dette gjelder også store deler av Afrika, der klima vil bli forverret hva gjelder matproduksjon. Befolkningen er i ekstremt rask økning, og det er politisk ustabilt. Det er ikke mye gode nyheter i dette. Og så til dette med mat. Det vi ser er at maten i verden blir mindre og mindre kortreist. Det eksporteres mer og mer mat. En stadig større del av den maten som produseres rundt omkring i verden blir eksportert til andre områder. Og vi kan se ved den blå, der, som en sånn midlere kurve, viser hvordan fra 1960, under 10% av maten som ble produsert, ble eksportert, men i dag ligger 60% over det altså. Og hva betyr det? Det betyr at vi får noen til dels lange og sårbare transportveier for mat. Det er altså transportveier som kan påvirkes ved konflikt og krig. Og det er også slik at, som vi ser her i dag, det er også slik at dette kan bli brukt som et politisk, maktpolitisk virkemiddel. Det vi har sett nå er at de internasjonale handelssystemene har utviklet seg, man har hatt rimelig fri handel med mat og mange andre ting. Trump angriper nå disse frie handelssystemene, og det er altså en tendens som kan komme til å gripe om seg. Så det blir mindre og mindre tilgang på mat på det internasjonale markedet fritt, og noen vil komme til å kunne utnytte dette politisk. Og så skal jeg bare vise her hvordan flyktningestrømmen fra Syria har gått. 6 millioner internt fordrevne i Syria per i dag, eller svinger litt, men omtrent det. 3,5 millioner flyktninger i Tyrkia, 2,2 i Libanon. Og så ser vi i Europa, Tyskland har tatt 0,7 millioner, og så er det vel 100 000 i Sverige og noen 10 000 i Danmark og Norge. Og når vi ser dette bildet i Europa, så har den flyktningestrømmen, den fører til uro, politiske forskyvninger, og det kan godt hende at det kan også utfordre det liberale, demokratiske systemet vi har hatt i Europa. Så hvis vi ikke får orden på den afrikanske matproduksjonen, som vi kan gjøre gjennom å støtte dem, men også gjennom å sørge for at den norske matproduksjonen bidrar til det internasjonale matfatet, slik at vi i minst mulig grad spiser av den maten som andre har så mye bedre nytte av, så kan vi komme til den situasjonen at vi også om noen år sier Europa først og begynner å bygge murer. Og kanskje vi kan få leide inn en pensjonert president for å legge noen steiner. Så det er potensielt store problemer knyttet til utviklingen. Og mat og matforsyningen i Afrika er en viktig del av dette, også for hvordan våre demokrater utvikler seg. Takk.